Man Ja, ikke man ikke på slutten da. Nei. Man er høy på slutten, så skal det ringe vann. Ja, men jeg har det nå inn på her. Ja, ja. Du ser til å få det noe dobbelt da. Trafikk nå. Nesten trønn igjen. Ja, det er det. Det var sol i Bergen da. Ja. Ja. Tatt av med, eller bort.